Yes, folkens! Har vi hatt en bra dag på Revolver? Vi er klare for dagens siste battle, men før det så vil jeg at alle skal holde 100% kjeft når vi tar ett øyeblikk stillhet for Alpha One fra Zigzag Crew. Hvil i fred, homie. Med det sagt, på min høyre hånd, et par veldig sterke battles inn i en gryende karriere. Lag noe lyd for Martin Massiv! Martin har også musikk ute nå. Sjekk ut plata hans på Spotify og videoen hans på YouTube. Må også nevne at den kompisen som vi har satt opp i midten her til selveste orkesterplassen under batteren her, er det nye 360-kameraet til Endre. Vi håper det blir opp. På min venstre hånd, lag noe lyd for Svelviks store sønn, Ganji! Selvfølgelig ikke et snev av disrespect til hverken dobbelt eller viktigpel her, men du vet, vi hyper opp battlesa våre. Vi har avgjort at det er Martin Massiv som går først. Er dere klare, eller? Ja! Dette kommer til å bli så lett for meg. Du har ikke kommet langt i skis til vi før de hell har kalt opp pikken sin etter deg. Og i denne ringen er ingen grunn til å virke hoven, Ganji. Jeg har møtt deg 10-12 ganger. Du er en klovn bestandig. Trengs et fjols er du en bordbønn. Enkel å be. Og her står jeg med 3 runder fulle av eksempler på det. Fordi jeg hadde knapt drukket en liten drink nesten. Edru på den Andy flakka vel i skiveslippfesten. Jeg møtte Ganji drita foran scena. Stod og svaia. For han lente seg bort som... Var du skrevet om meg, ja? Jeg trodde først at du kødda. Møtte blikket ditt og forsto. Du trodde jeg var like full og skulle gi slipp på informasjon. Jeg visste knapt hva du het. Jeg hadde ikke skrivet noe stort, men at du spurte så dumt ga meg virkelig inspirasjon. Var du skrevet om meg, ja? At de der fatcap-øyebryna er mer til latter enn til pynt. Du ser ut som en barnetegning av en pappa som er sint. At du tidlig lærte å gjøre enkle ting mer kompliserte, var så tungnem du måtte få inn morsmelka med teskje. At du er whack på låt, whack in battle, og kjipere på en scene, og at alle burde stikke og sjekke ut skiva mi i stedet. Toi! Hey yo! I dag er oppgaven min enkel. Møte Massiv og stikke herifra med et favorittstempel. Det er sant det de mistenker. At jeg tok denne matchen kun fordi jeg misliker oppskrytte drittmennesker. Æsj! Vi ser. Et par enkle seire har fått egoet ditt blåst opp. Men her får hvert vers backlash det bråst opp, at det ikke nås opp. Vil du snart skjønne, når gjengen din forlater Revolver som et gravfølge, der finnes gravølle, du suger hard kølle. Hey yo, Martin lever under fattig kår, og tar godt vare på alt han får. Til og med sitt bodde i en konteiner, halve livet, typ ansiktshår, er noe som aldri går. Men jo, en mangel på personlig hygiene er ikke helt kult. Du har en kroppslukt lik som du ser ut. Helt sjuk! Hei, og dama di er grisefin. For de som setter pris på svin. Og de to har et forhold som langt fra sliter. De pusser hverandres tenner og tandemdriter. Men jo, nok bullshit. Har ikke noe til overs for klovner. Sist vi møtte sa du at du håpte jeg kom med bars. Nei, Martin. Jeg kommer med livshistorien din. Håper det holder. For du dør i dag. Og dette her er kun starten på drapet. Det er planleggingsfasen. Som om jeg finner fram hammer, gaffateip og en sag i garasjen. Som et første stikk før du blir skampartert. Slakta helt. Følg med og se hvorfor Martin Massiv blir nødt til å endre navnet sitt til Martin Massakrert. Takk!
du liker ikke ansiktshåret mitt, greit, fitte. Du hadde ikke bart før jeg fikk det. Og disse dama mi, man, du er lett å slå. Ah, dama mi har 40 i feber nå. Snakk mer om hun, og hun kommer og hoster deg i trynet etterpå. Og mot bisett sa du, jeg spytter ild som når en flamme brenner. Åh, jeg misunner og beundrer din evne til å finne sammenhenger. Jeg spytter ild som når en flamme brenner. Ja, når? For flammer brenner jo ikke alltid lenger. Jeg kom hjem og fant leiligheten full av flammer. Jeg trodde alt hadde fått brannskader. Ingen minner igjen til min potensielle arvtaker. Til jeg innså at det var moderne flammer som i stedet for å brenne ville reflektere rundt begrepet brann i samtaler. Han ene fortalte meg om en fetter som pleide å brenne. Men han sa dem ned på, for han gikk på NAV og bodde hjemme. En annen hadde brent en del før og forlatt miljøet. Gikk iblant forbi veldig tørt gress og ble satt på prøve. Altså, skriver du humorvitser også? Lager du lyttemusikk? Spytter dumme jævla bals når du skal yppe deg litt? Og det nytter ikke for kids å ha det hyggelig på gigs her inne så lenge du har norsk raps ulykkeligste blikk? Hele slekta, alle venner, til og med dame hans lever, men folk får øyekontakt med henne og ba spontan kondolerer. Mens jeg spytter ild, som når tegneserieblad karakterer undervurderer chili, krydder i maten de heter. Time! Hey yo, 1989. Sørumsand. En kunstner blir født. Av en mor som utfører fødselen full i en grøft. En iskald vinternatt kommer ut en liten slask, som de fleste ville lagt et pledd rundt og lagt ifra seg på en kirketrapp. Martin, mora di er healer, faren din er dealer, og tanta di går rundt og selger gatemagasiner, og du ble født inn i et kollektiv der samhold ikke var verdt sitt, hadde omsorgssvikt hatt et ansikt, hadde det vært ditt. Se, noen ødelagt barndom gjenspeiles i voksenlivet. Ingen disrespekt, jeg hadde ikke overlevd en dag i kroksa dine. For du kommer fra Sørumsands dypeste søledam. For dette løvetannbarnet fungerte kunsten som en nødutgang. Så la meg male opp et bilde av han. Penselføring slurvete. Fargebruken minimal. Der en kontrastløs bakgrunn ligger som en fortid mørk som en havbunn. Fotorealisme er kanskje tingen her, for å få klart fram hvor svartmalt ditt eget selvbilde er. For helt siden tidlig alder har det gått i ett. Faren din var proffbokser når du var boksesekk. Det er som om stormen aldri la seg med så mange minner om slag du ikke klarer å slå ifra deg. Og det beste for han har alltid vært å benekte historien. Men vi ser jo helt klart hvorfor du fant en venn i Hayoken. For jeg tror at det eneste som fungerer bedre enn teknikker i terapien, er når noen som har opplevd det samme slår seg sammen og blir hverandres medisin. Evneverk for life. Et en pikk. Hvordan kan du mene noe slikt? Er det noen her som har hørt han lage noe annet enn emo-musikk? Ja, ok. Send meg link etterpå, er det snill da. Og jeg er med i Heads. Vi har fire av Norges beste battler i stallen. Duten Du, INT, Pats One, og når han møter opp, Ben Baller. Du er eks-medlem av den anonyme gruppa Sisteplan, med rappere som ikke møter opp de egne gigs engang. For jeg var der og så på når dere spilte på Skure. Showet gikk så dårlig, gruppa splittet opp innen en uke. Startet med Ganji alene på mikken. Han føles litt nervøs på han. Står der og roper på en rapper ingen har hørt om. Ba, Nordlys! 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 Har noen sett Nordlys? Er det noen her som har sett Nordlys?
Crowden begynner å lure på hva han jævlen her mener. Skjønner etter hvert at fyren må ha svære problemer. Bare en stamkunde i et hjørne for seg selv applauderer. Har ikke hørt bedre slampoesi om hver fenomener. Jeg dreper av det. Om du drikker så mye som du påstår at du drikker, så forstår jeg det. Hver morgen du står opp må bli litt dårligere enn forrige ble. Men husk på da, når du spytter ild som når en flamme brenner. At folk med høyt alkoholnivå i blodet iblant på spontan antenner. Hei! Ok, ja. Ditt mål i battlescena er å bli en ledende deltaker. Mitt mål er å få det til å skjære seg. Som om jeg er her for å få en ubeslutt som selvskader overbevist om at en kniv mot pulsåra er best måte å få endt plager. Fuck deg, du har hatt din peak. Kom deg tilbake i studio og rapp om at du er blakk og hvit og at alt er kjipt. Du er alltid sur. Lykken for Martin er en Brugata handletur. Så klart du er utilpass. Det kommer av et massivt sug etter sugen hasj. For deg er hverdagen fest og det blir alltid plenty brus på nasj. Du spiser sopp og drasser rundt på en sliten kropp, og jeg frykter det ikke blir en stopp før ambulansen kommer ridende, for du tyr til rus når du føler livet ikke gir deg nok. Så her har du nummeret til en rusklinikk. Ta og ring det opp. For du sitter inne på en cocktail av selvforakt, skam og savn. Du er en junkie, en misbruker, en narkis. Fjernt barn av mange navn. Men jeg dømmer deg ikke. Ta deg helt med ro. Jeg vil bare ikke at det skal skje deg nå. Men ikke tro at seieren i dag ikke gis til meg, men se det positive. At her er det kun snakk om dop, og ikke dop i seg selv som tar liv av deg. Så skjerp deg. Yeah! Her var det! Her var det!